Hello. Said hello. Jeg synes det helt skjønt. Jeg nå har jeg stått opp i åtta i hele vinter og endelig fått en normal døgnrytme. Og så har vi publikum i salen, Tutta. Ja, toppen. Å ja, det var det du heter. Men du, Bekkeren, ja. Vi dropper etternavnene her. Ja, men ikke før jeg har sagt Brita Victoria Blomqvist Syversen. Såpass, straks den hemmelighet. Det gjør det. Men du, Brita, nå må du legge fra deg den der. Altså, jeg er så mørkt deg at du liksom laver reklame for deg selv ved hjelp av den der festen. Men hver har sine triks, dette. Ja, da, den har det, og vi har jo brent mye annet også. Ja, pludre. Ja, da vi viner. Ja, og vi hulker, ja, og vi ler og kniser. Ja, og veldig. Og så vet du hva de sier for noe? At vi snakker i munnen på hverandre. Men du, ja. Nå må vi holde smella vår, fordi at vi har andre ting å gjøre her. Det er århundrets store show, dette her. Ja da. Men du, ja. Vi har glemt å gratulere. Ja, det har du rett i. Du, hun Magga Gleder, skjønn Olsen med H og Z apostrof. Hun fyller 29 år på 14. gang. Det må da være rekord i frokost, eller? Og så har vi den elegante damen der, Belinda ja. Blau, født Bjarne. Ja, hvor gammel tror du hun eller han er? I sin beste alder. Ja, men når vi først er inne på dette med hunder, hva har vi etterlysninger da? Ja, vi har altså den bullmastiffen da. Her ja. I Rønnerdal, som er borte fra Spydeberg camping i fjor sommer. Og vet du hva? Familien har gjort alt. Den har avertert, den har lett, den har gått manngard, og den har ikke hatt et lykkelig øyeblikk siden herr Rønnerdal forsvant. Åh, så nydelig! Ja. Og vet du hva? Laika, romhunden, den ble borte for 8 år siden, den på vei til Mars. Gjør den må være svimmel, altså. Ja, nei, Blomqvist, nå må vi holde smella på oss. Det er andre enn oss med dette. Du mener verdens strekeste bestemor? Ja, vet du, nå er jeg så lei å høre det, men verdens strekeste bestemor, det er jeg helt sikker på at du er minst at den er 20 år gammel. Her er jeg! Alla som kommit hit, slitit er från ett vardagsliv. Säg, är ni nu redo på att fatta ett beslut? Alla i min publik, och ni alla i min musik. Säg, är ni nu redo på att löpa redan nu? För nu har jag gett mig ut. Vågat visa vem jag är utan nästan något slag. Skrivit muren och klivit fram och vågat visa hon är jag. Nu vet ni hur dan jag är, men ni har också mitt livsbegär. Så ta då och utmana ett liv med all er energi. För livet hör ni ni, hör ni nu, det är vi. Så våt bestandig, kan det være nødvendig? Nei, jeg vet ikke, men er det en oppgave for oss å gi henne en ny frisyre? Ja, eller var jeg deg, så tror jeg, etter den der sauen og såpa, vet du, så tror jeg vi ligger litt i lat i terrenget med det. Du, Eli Hagen og jeg, vi har gjort opp i, vi har gjort opp i et ukeblad. Så flott da. Men du, tuppen bak. Yes. Fra hårfryd til tusenfryd. Nei, Frydenlund, han skal få fri i kveld. Han har 28 bruder i morgen, og det på en enkelt mann. Ja. Men vår neste stjerne står klar, og vet du hva? Jeg tror ikke det er nødvendig med noen introduksjoner. Nei, hva tror du hun skal synge om i dag da? Hun synger sikkert om blod vårt i dag. Ja, hun synger gjerne om blod, hun. Særlig hun. For livet skal vi slåss så lenge det går blod. Thank you.
Jag vill lacka bilen som kostat mig så mycket. Stoppa musiken. Nej, applådera inte. Det stör min koncentration. Ja, den stora, resliga finska kvinnan är för stor för denna lokal. Jag är för stor för denna sal. Men jag är inte för stor för denna klänning. Alltså fan! Jag har fått fobier och sånt nu, jag alltså. Brita? Brita? Åh gud, så dejlig. Nu får jag hela salen och alla de vackra unga männen för mig själv. Efter tallomåk och snö. Hem och var 8 timmar dagens lik att ge för salt i maten och gå led i givet icke bröd. Nej, jag har bomull, bomull i hurra. Stej nu i digga. Bomull i hurra. I bitte hurs blick blå. Nej! Som ett kulturellt alibi har vi fått den norske operas turnétrupp till att framföra ett utdrag av operan Carmen. Lycka till! Du tränger frisera dig. Jag ska rasera dig. Hjärnen ska fera dig. Hon är korpulent. Skallen blir elegant. Må hon är permanent. Tiden blir rackerfattig, kunstig mål som du aldrig får skån för. Den kan du skån för en varje en kron. Och bort här får du flaskor och nutter och masker och nackdestus, kvartdestus. Manikyr, edikyr, permanent, svåbelbad, barberblad. Håll käften! Banda mig, den karl ska jag ha. Han ska bli min. Ka. Muchas gracias. Da gjenstår det bare å takke for oss og presentere den grande finale med The Great Garlic Girls.
På scenen har vi sett Per Anstrøm, Martin Segura, Geir Bie Johansen, Johan Osulsen, Kåre Jonny Enderud, Jan Fredrik Fokstad, Olav Klingen, Jonny Nymoen, Terje Strøger.